for en times tid siden, så lå det 8 lik rundt deg. Det er det jeg vet om deg. Sitter du her som mistenkt? Eller sitter du her som vittne? En liten detalj du har glemt. Hva var det dreide seg om der oppe? Var det narko? Nei, det var tipping. Det var tipping? Det lukter apekatt her. Men jeg er ikke en av dem. Nei, det sa Tarzan også. Men han lukta jo apekatt. Før var jeg upopulær. Nå er jeg millionær. Hvor mye penger er det? Hva blir det delt på 4? På vei så blir det... Hvor er treskoa? Han er godt. Ja, ja. Sirkelsag, sa jeg. Sirkelsag? Altså, han ser som en jævla handyman. Og skal en riktig verktøy holde jobben. Den kroppen må ut nå! Jeg vil ikke være mot dette, jeg. Så mangler en bag med 1,7 millioner. Skal vi se. Dø. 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 Oi, hva faen er det du prøver på? Jeg prøver å ta noe som er mitt. Før eller senere så kjenner du seg på. Hvor dum er det fra 1 til 10? Au, faen! 10 er det dummeste. Yeah.